Truelume av Synergy Worldwide er essensen til ekte luminans. Strålende, sunn og ung hud fra innsiden. Tid, forurensning, UV-stråling og andre miljøfaktorer kan skade og minke din naturlige luminans. Hva om du kunne programmere huden din til å holde på sin egen luminans? Redusere fine linjer og rynker, øke hudens klarhet, forbedre hudens luminans og minske ruhet. Drevet av Intrinsic Youth Technology, Truelume hudpleie virker på alle tre hudlag for å fremme og bevare din sunne, levende utstråling. Ved å bruke en unik blanding av naturlige planteekstrakter, beskyttende enzymer, næringsmidler og avansert teknologi, renser, styrker og beskytter Truelume huden din for å reparere og forhindre skade fra miljøgifter. Purify. Naturlige næringsmidler og avansert teknologi hjelper å balansere pH-nivåer og stimulerer hudens bakterielle forsvar og sunne lipider for å forhindre irriterende stoffer og andre urenheter fra å penetrere gjennom hudens overflate, noe som forsikrer at alle hudlagene er rene og at den får en jevnere farge og sterkere luminans. Fortify. Planteekstrakter og polypeptider fremmer produksjonen av kollagen og elastin for å gi et sterkere og mer resilient rammeverk til huden, og minsker rynker for å gi et mykt, resilient og ungt utseende. Protect. Beskyttende enzymer og næringsmidler får frem sunt hudvev fra hudens grunnlag, mens avansert teknologi øker hudens stikkelse og fornyelse for en mer strålende, sunn glød. Truelume's Intrinsic Youth Technology reprogrammerer huden din til å bli yngre, noe som får frem din indre glød. Oppdag din ekte luminans med Truelume av Synergy Worldwide.